blitt onsdag, og i dag har vi en programendring. Den oppsatte filmen Havet, Sølv og Per Høst må utgå og bli erstattet opp med en senere anledning. I stedet for så skal vi presentere Galleria Mare i full bredde, men først noen ord fra våre sponsorer. TV er gjort mulig av Tekvern Land og Sønner AS. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Serie om distriktets kunstgallerier har vi nå kommet fram til Galleri Amare. Galleri Amare ligger vakkert her i Prestegårdsbakken, midt under jernbanelokket. La meg gå inn og treffe gallerieier Karl Helge Hana. Karl Helge Hana, hva type galleri er Galleri Amare? Galleri Amare er jo et galleri hvor vi har en egen filosofi, kanskje. Vi har da en del rom hvor vi kombinerer separatutstillinger med kollektivutstillinger. Og så har vi et rom da med kunst fra gamle dager. Det vil si at vi vil gjerne at alle som kommer til galleriet skal finne noe til enhver tid som de synes det er behagelig å se på. Det kan mange ganger være sånn med gallerier og gallerister at de liksom skal belære folk. Hva er det som er god kunst og hva er det som er dårlig kunst? Det er ikke min oppgave. Det eneste som jeg er veldig nøye med, det er at alt det som presenteres i Galleri Amare er av anerkjente kunstnere. Galleriet er nå vel 3 år gammelt, og en av de som fikk meg til å starte dette galleriet, han som egentlig maste på meg flest ganger, det var Arnold Rothem. Det er han som har lagt dette maleriet her. Han er en kjent grafiker og maler. Dette maleriet er da et maleri med 2 trær, og det skal være liksom det grunnfeste i grunnvollene, kan du si, som det solide. Og det påstod han da at galleriet ville være hvis vi drev på denne måten som vi nå gjør. Dette maleriet er av en av de andre kunstnerne som jeg hadde nær kontakt med faktisk før jeg begynte med galleri. Han heter Knut Håning, er fra Arendal. Og dessverre så er han nå veldig syk, så vi er redd for at det kanskje ikke blir mer malerier fra han. Galleriet har kontakt med ca. 150 kunstnere fra hele landet, og faktisk en del kunstnere i utlandet også. En av de lokale, mest populære kunstnerne her i Stavanger, det er da Frank Fransen. Han selger veldig bra, lager bilder som folk liker godt, og han har også en god berømmelse. Han er innkjøpt til Riksgalleriet og har vært på Statens Høstutstilling i Oslo mange ganger. Dette maleriet er av Knut Rumor. Han er bosatt i Oslo, og han jobber jo i en helt annen sjanger enn de andre vi har sett. Han jobber i en veldig
abstrakt form. Dette er et landskapsbilde i fine farger. Knut Romor, en meget anerkjent kunstner, innkjøpte Nasjonalgalleriet og et solid navn. Det var til og med sagt da i hans ungdom at han kom til å bli den nye Edvard Munch. Dette maleriet fikk vi inn faktisk for et par år siden. Jeg har hatt det stående litt bortgjemt i lange perioder, fordi at det er noe spesielt med dette bildet. Det er nemlig et bilde som en kunstner, som tydelig var fra et annet land, han var kineser, han kom med da, dette under armen og spurte om jeg var interessert i å stille ut bilder av han. Og det viser seg at det er Yang Su. Han er kineser, men han er gift med en stavangerdame og bosatt seg i Stavanger. Og han har da 4 års akademiutdannelse fra Shanghai. En meget dyktig og spennende kunstner. Dette er en stil som var veldig populær i Shanghai når han gikk på kunstakademiet der. For det var den europeiske stilen som var det store. Ja, Yang, han har fortsatt å male siden han slo seg ned i Stavanger. Og noen av de veldig populære bildene hans nå, det er stilleben med instrumenter. De er der mye arbeid med, og de er utrolig fint utført. Etter hvert som det er gått en stund siden Yang kom til Norge, så er det blitt interessant for han også å lage motiver fra Kina, hans hjemland. Dette maleriet er lagt av Gino Scarpa, og navnet skulle jo tyde på at han ikke er norsk, men han har bodd i Norge i en mannsalder og vel så det. Han bor i Oslo, men er egentlig født og oppvokst da i Venezia, og det ser dere, motivet er tydelig derifra. Det er en meget anerkjent kunstner både i Venezia, Italia og her hjemme i Norge. Og han har vært på besøk her i galleriet, og vi har et godt forhold til han som vi har til alle de andre som har vist bilder av. Dette bildet er da kommet fra Russland, fra Novgorod. Og kunstneren heter Dmitri Suralev. Og det er litt fantastisk historie egentlig, fordi at det var NRK, fra NRK TV Oslo, en som var ansatt der, som hadde hatt kontakt med disse kunstnerne i Russland, under et arbeid som NRK har gjort der. Og disse kunstnerne har stilt ut han og 2 andre, som er sammen i en gruppe, de har stilt ut i mange land, og blant annet i Edinburgh, nå tidligere i vinter. Og så hadde de aldri stilt ut i Norge, og de hadde da funnet ut at de hadde lyst til å finne et sted i Norge. Og da ringte han til meg, etter det var fra Oslo, og spurte om vi var interessert. Og vi hadde faktisk ikke plass, regnet jeg med, de første par årene. Men så viste det seg at under OL hadde vi ledig 14 dager, vi hadde ikke tenkt å ha noen utstilling, og da kom de. Og det var en kjempesuksess. Det er kunstnere som ligger på et meget høyt nivå hjemme i Russland. Og vi fikk vist en utstilling med stor respons, meget godt salg. Og det var spennende for oss å gå hver dag, synes vi det var spennende å komme i galleriet med alle de flotte maleriene av disse kunstnerne. Og dette er da et stilleben av samme kunstner. Dette bildet er malt av konen hans, konen til Suralev, nemlig Larissa Novikova. Begge to har 4 års kunstakademiutdannelse fra Leningrad. Og Suralev har forresten enda mange flere, for han ble tatt opp på kunstakademi allerede som 12-åring. For spesielt begavede barn. Dette er da et typisk motiv som kunne for så vidt vært norsk også. Fordi at de påstår det at de var spesielt glad i Norge.
fordi at Norge ligner på mange måter med det distriktet der de bodde i Novgorod. Den tredje russiske kunstneren som var med på den utstillingen, det var Sergei Veselov. Han er 20 år yngre enn de to andre, men det de har til felles, det er at datter hans er gift med sønn til de to andre. Så derfor er disse tre kunstnerne sammen. Det som går igjen på maleriene hans, det er en litt naivistisk, litt barnslig måte å male på. Men samtidig så ser vi hele tiden at i forgrunnen er det litt mørkt og trist og kummerlig. Sånn er Russland nå. Mens i det fjerne, i bakgrunnen, så er det lysning. Er håp om bedre tider, håp om lys og for Russland. Dette bildet er faktisk russisk, det er også, selv om det er norsk. Det er Øyvind Sand som har lagt det, som har malt det. Vi hadde en utstilling med han for et års tid siden med stor suksess. Og han har da lagt noen nye bilder. Dette er da russisk inspirerte ikonbybilder, som han kaller det. Øyvind Sand er fra Fredrikstad, fra Hvaler, ut forbi Fredrikstad. Og han er far til Vebjørn Sand, som det var så mye snakk om for et par år siden. Som for øvrig nå nettopp har vært på Sydpolen og arbeidet frem til en utstilling med malerier i høst i Oslo. Bernhard Baerbom, som har malt dette, han bor i Oslo. Han har tidligere vært lærer, samtidig som han var kunstner på Sagene lærerhøyskole. Og jeg har hatt god kontakt med han, som for så vidt alle disse andre kunstnerne også. Og jeg synes akkurat dette er å ha en personlig kontakt med kunstnerne, betyr mye for meg. Det er mye lettere å selge kunst, eller fortelle litt om kunstneren, sammen med bildet. Bernhard Baerbom er mest kjent på sine tresnitt, men han jobber også da i malerier med litt kraftige farger og litt, selv om det er et tydelig landskap, så er han litt spesiell i stilen. Det er ikke noe glansbilde det han lager, men det er bilder som en må bli glad i over tid. Altså det blir finere og finere etter hvert som en blir vant med dem. Kunstneren til dette bildet, det er da Helge Revold. Han er sønn til den meget kjente Aksel Revold. Og han bor da på Nesodden ut forbi Oslo. Og vi har også en del bilder av han da, som av mange, mange andre. Jon Malterud, kunstneren bak dette bildet, han bor også i Oslo, selv om han er fra Kristiansand. Han er lærer på Statens kunst- og håndverksskole i Oslo, og er mest kjent for sine tegninger og sine akvareller. Han synes selv at den tar så lang tid å lage malerier. Dette maleriet som henger her, det har han brukt 4 år på. Selvfølgelig, han har ikke stått og jobbet i 4 sammenhengende år med det, men han er så perfeksjonistisk, han er ikke fornøyd å jobbe og jobbe og jobbe, og i 4 år. 4 år er det gått siden han startet med dette bildet. For et par år siden snart kom der en kunstner på besøk som heter Paunovic, Branimir Paunovic. Han var fra det krigsherjede Jugoslavia. Han var serber, hadde rømt fra sitt hjemland da det startet, elendigheten startet der nede, og han var helt fortvilet, for han hadde mange serbere som venner, han hadde kroater som venner, og han hadde bosnier som venner, og nå plutselig skulle de være fiender. Det var hans store problem. Han var flyktning da, og bodde oppe i Kanik på et flyktningemottak der. Han hadde en meget flott vita med seg. Han var innkjøpt til Nasjonalmuseet i Beograd, og hans malerier gikk for høye priser i hjemlandet. Men elendigheten som har fulgt etter elendighet der nede, har gjort at
Folk er vel interessert i kunst og ser kunst, men de har ikke noe å kjøpe kunst for. Og derfor har han da sendt bilder her til Norge for at vi skulle selge de. Og det som jeg merker meg, det er at prisene hans nå er nesten det halve av det de var da han før krigen. Men det er en meget dyktig kunstner i det modernistiske tegnspråket da. Hidalgo Martin har lagt dette maleriet. Han er fra et land hvor det er atskillig mer ro og fred og fordragelighet. Han er fra Spania. Men av en eller annen grunn, lenge før det var snakk om EU-forhandlinger og sånn, så hadde han dragning mot Norge. Og han har oppholdt seg en god del i Norge og hatt utstilling på Østlandet. Og da kom han i kontakt, eller han fikk gode venner blant kunstnere der, og endte plutselig opp i Stavanger på besøk her i galleriet. Og vi har fått da noen malerier til salgs av Hidalgo Martin. En del har vi solgt. Han jobber i høy grad i en gammel, tradisjonell stil, som var mer, altså noen ser det, det hørte hjemme for 50 år siden. Men det er helt klart at modernisme mange tiltrekkes av det, men kanskje enda flere tiltrekkes av det som de kan se nøyaktig hva det skal være. Det figurative, veldig figurative formspråket. Magne Adolfsen fra Kvitsøy, han maler, og han maler på heltid, og han maler bilder som folk vil ha. I fjor ble han antatt på Vestlandsutstillingen, og dermed åpnet mulighetene seg for han også til å få lov til å være medlem i det profesjonelle selskapet. Magne Adolfsen lager malerier i et figurativt formspråk, og han er usedvanlig dyktig når det gjelder å lage vannspeil. Det høres jo litt enkelt ut, men jeg har sett mange kunstnere prøve, men Magne Adolfsen er absolutt en av de i dag som kan dette meget godt. Det er ikke bare vannspeil som er vanskelig for en kunstner å male, men rennende vann kan kanskje være vel så vanskelig. Og dette maleriet er av Rolf Groven. Rolf Groven ble jeg kjent med faktisk for et par år siden. Da var jeg på høstutstillingen og så et bilde som var eventyrlig flott. Og jeg tok kontakt med han, og siden har vi hatt veldig god kontakt. Vi har i galleriet her til sammen hatt 14 malerier av han. Og vi har solgt etter hvert, og vi har ikke levert noen ting tilbake til han. Han jobber i det skikkelig figurative formspråk, er en av de få som er innkjøpt til Nasjonalgalleriet med denne stilen. For folk ville jo si, ja, men dette er jo 100 år for sent ute. Men prøv, det er ikke enkelt å male sånn som Rolf Groven kan male. Ja, vi har også dette bildet av Rolf Groven. Det er da fra Jotunheimen, og de fjelltoppene her, de heter Hurungene. Vi har hatt besøk av folk her i galleriet som har gått akkurat på disse stiene i området her, og så er det alldeles utrolig hvor livaktig han har greid å få det lagt. Vi har i denne størrelsen her to malerier under bestilling han holder på å lage. Ja, faktisk er det tre bilder som han lager på bestilling for oss nå. Det er så attraktivt for mange å få dette naturskjønne inn i sine stuer og sine hjem, som gir en sånn glede og inspirasjon i hverdagen. Sånn at kunsten, den skal jo selvfølgelig vekk
vaske, den skal forverke, og den har mange funksjoner. Men den viktigste funksjonen som jeg synes, og i alle fall for meg, det er den funksjonen at det skal gi oss en positiv, gledelig opplevelse. Vi skal komme inn i vår stue, vi skal komme inn og se noe som gjør oss glad, noe som gjør en positivt, gir oss en positiv opplevelse midt i en verden som egentlig er noe komplisert og kan være tung for mange. Nå har vi vist et lite utsnitt av noen av maleriene vi har. Men ellers har vi jo selvfølgelig bilder i alle teknikker, og det dreier seg om over 1000 forskjellige bilder. Men i tillegg til bilder så har vi også både keramikk og skulpturer. Og dette her da er et lite utsnitt av noen av de skulpturene vi har. Det gjelder både bronse og det er leire, som er de vanligste materialene som skulpturen er lagt i. Og galleriet har nå en åpningstid som er helt fra, ja, det er egentlig fra klokken 1 til klokken 18 hver virkedag, og til klokken 20 om torsdagen. Men vi er til stede egentlig fra klokken 9 om morgenen og hele dagen, sånn at hvis det er stengt, så er det fordi at det jobbes inne i rammeverkstedet innerst i lokalene her. Og det er bare til å ringe på klokken, har han lyst til å komme inn og se. Og det som jeg synes er litt viktig, eller det er veldig viktig for meg, det er det at det skal være gratis å komme inn og se. Hvem som helst skal kunne komme inn og få oppleve kunst av anerkjente kunstnere i et stort utvalg med mange forskjellige uttrykksformer, sånn at en kan ha en spennende opplevelse. Og hvis en vil handle, så er det ingen problemer med det. Og vi gir både anledning til å få låne ting, og en har jo bytterett. Og det viktigste for oss er at hvis noen skal kjøpe, at de blir skikkelig fornøyd. Så velkommen til Galleri Amara, alle som har lyst. RTV er gjort mulig av Tekvern Land & Sønner AS. Eller for alle, stikk innom motorhuset på Sandnes. Motorhuset finner du ved Jærveien 9 på Sandnes. Presenterer Mazda. Autogården finner du ved Hillevågsveien 101. If you want to feel good and romantic,
Undertøysmagasinet Florlett finner du i Langgaten 36 i Sandnes, andre etasje på Kvadrat og på Madlatorget i Stavanger. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Foreløpig alt på ettersendt lokal-TV i dag. Om en halv time klokka 23, da skal TV Vest vise rockelokalen i reprise. I morgen, da skal vi klokka 22 sende et program fra Nytt Liv Media som heter Et øyeblikk. Og senere i kveld klokka 23.30, da blir det mer sendinger fra oss for de som abonnerer på Nordkabel. Glem for all del ikke TV Vest sine nyhetssendinger hver dag klokka 21.30. Ha det bra, og vi snakkes igjen i morgen.